Hei alle sammen. Diktet som jeg skal fremføre i denne videoen, det er et dikt som jeg skrev til bisettelsen til min mor, som jeg leste i bisettelsen til min mor 18. januar 2024. Diktet heter Soloppgangen. Du som har blitt solen. Jeg og vi kommer alltid til å ha deg i våre armer. I våre hjerter og i våre sjeler. Tiden fortsetter, men du, ditt jeg, vil aldri forsvinne. I hver gråtende tåre finnes sorg, savn og glede. Alle stunder er én gave. Evig takknemlig. Ditt smil lyser opp dagen. Guddommelig. Barmhjertig.